Takk, president. Jeg sa under replikkerunden her at vi kanskje aldri har vært bedre rustet til å imøtekomme en krise enn i dag. Det viktigste vi gjør for matsikkerheten, det er å styrke den kontinuerlige produksjonen. Og vi ønsker å legge til rette for at vi kan produsere mest mulig av det som etterspørres. Samtidig så er vi en liten, åpen økonomi som er helt avhengig av handel med verden rundt oss. Og dette må balanseres opp mot hverandre, noe som regjeringen gjør på en utmerket måte. Årets oppgjør legger opp til å styrke produksjonen på det vi ikke er selvforsynt med, som poteter, korn, frukt, grønt og bær. Så vi fortsetter jobben med å opprettholde og styrke selvforsyningsgraden, president. Så har jeg behov for å si noen ord om sandtrøens kalorier opp mot beredskap og selvforsyning. Selvforsyningsgraden, president, baserer seg på kostholdet som vi har i dag, og ikke på hvor mye energi vi trenger for å overleve ved en krise. I en ordentlig krise hvor handelen stopper opp, så vil selvforsyningsgraden bli større. Og det samme gjelder jo også for det totale på 100% som vi er selvforsynt med når vi legger på fisken. Så vi vil altså greie oss på mindre i en krise, president. I en krise vil vi også kunne legge om produksjonen til mer planteprodukter, og sånn at menneskene, sånn at vi ikke går via kua. Og vi vil også ikke være så kresen i en sånn situasjon, så da vil vi kunne spise det vi ikke spiser i dag. Sammen med fisken så vil vi som sagt da være 100% selvforsynt og vel så det i en sånn situasjon. Og det her underslår Arbeiderpartiet når de snakker om selvforsyningsgraden og om hvordan vi er beredt for en krise. Og det synes jeg er veldig dumt. Jeg skulle ønske at man slutta å spre usannheter om at vi ikke har nok mat i en sånn situasjon. I Norge så har vi helt unike forutsetninger for å greie oss, blant annet på grunn av fisken som er nevnt mange ganger her i dag. Og det mener jeg Arbeiderpartiet heller burde ha snakket om. Folk må slippe å gå rundt og være redd når det egentlig ikke er grunn for det.